I går, 31. januar, var årets store merkedag for skattegytere og skattesnytere. Felles for de fleste av oss er at det er fradragspostene som interesserer oss mest, og i så måte kan det lønne seg å oppsøke en ligningsfullmektig på forhånd. Amortisert over 10 år, det er også en vesentlig... Kunne jeg få lov til å stille et spørsmål? Ja, dette, det gjelder altså hvis en forretningsmann tar med seg fruen sin på forretningsreise, kan det trekkes fra? Ja, så det er vel ikke sånn mulig å trekke fra, vel? Jo, det er det faktisk. Der, men da kunne jo jeg vært med deg til London, da. Ja, der, ja, det kunne de for så vidt vært. Hvis de da kunne for eksempel dokumentere at de hadde reist til London i form av et prospektkort, eller et bilde av dem selv, kjent London-motiv, eller en billett eller lignende, så kunne man da altså ha mer utgifter ved å bo uten, nei, unnskyld, det er da reise til og fra arbeidssted, for i dette tilfellet blir London deres manns arbeidssted, og her kan man da trekke. Og dermed er vi jo... Men dette med ferie kan vel ikke gå? Jo, det kommer da under denne som 36, mer utgifter ved å bo utenfor hjemmet, det ekstra det koster, og det er jo ikke lite ofte. Nei, vi hadde jo 5 uker i Spania, yes. Det var veldig dyrt. Ja, der er, kan man si at skatteloven er veldig klar i dette tilfellet. Det står her, fyll alltid ut deres virkelige utgifter til trygder etter beregning som angis under post 35D, mer enn 8% av bruttolånen, pensjonen, trygden, livrenten med videre. Minstefradraget blir da 8% av deres brutto. Årslønn minus hustrufradraget, som vi minimum setter til 8000 kroner etter de reglene som vi følger i år. Ja, det er jo helt klart det. Ja. Så der kan man altså følge ut ferier, og antall døgn, og så bruker man statens regulativ. Det kan vi sette opp hva vi vil, statens regulativ, ja. Akkurat hva man vil, det er 90 kroner er det omtrent nå på utenlandsreise. Hvis ikke det holder, hvordan fører man det da? Hvis det ikke holder statens regulativ? Da fører man det på underskudd ved reiser i eventuelt underskudd på reisegodtgjørelse. Og her, det lar seg gjøre. Det viktigste er at man har der noe å dokumentere det med. Det er helt at alt som man oppgir her må underbygges med forklaringer, eventuelt bilag. Her har vi fradragene i inntekten. Som de ser er det her post 34 minstefradraget, 8% av egen inntekt, 8% av ektefelle, barn, så videre. Her, hvis man har barn i arbeid, så er det viktig å få med. Det er jo ikke så mange som har. Ja, så der tar man 8%-ene, og så tar man av andres inntekt, der kan man velge, det står her 8% av barns inntekt, 8% av andres inntekt, der kan man velge et annet familiemedlem eller en kjenning som man har, og ta 8% av dennes inntekt. Og så tar man da reise til og fra arbeidsstedet, som man omgjør i kroner og øre, og vedlegger for eksempel en bussbillett, en trikkbillett eller lignende, som en dokumentasjon, og så trekker man fra 400 kroner i smusstillegg for den uleiligheten man har hatt ved å ferdes med offentlig kommunikasjon. Ja, dette hadde ikke visst, altså. Nei, det er helt klart. Og så får man en sum her, som er fradraget. Ja, men det står der oppe der at de behøver ikke å utfylle både 34 og 35. Nei, det står det. Det er helt riktig som de har sett der. Det er ikke mange som har lagt merke til tross på at det står NB. Ja, men det står at de behøver ikke. Men jeg vil si at de skal gjøre det. Ja. Man skal absolutt fylle ut både 34 og 35. For vitsen er jo at sum fradrag blir størst mulig. Så tar man altså først denne. Og så repeterer man reise til og fra arbeidsstedet om igjen en gang. Og så tar man med tvungne trygdepremier og frivillige trygdepremier. Og kontingenter og her faglitteratur. Ja, det er faglitteratur. Jeg har noen kurs, jeg altså. Ja, Voltre, Conny er... Kokebøker som jeg har gitt. Kokebøker går som faglitteratur på hustruen hvis hun lignes under et mann. Ja, der er også bestemmelsene veldig klare. Ja, det står her er altså til inntekt henregnes enhver fordel som er vunnet ved eiendom, kapital, arbeid eller virksomhet. Derimot regnes ikke inntekt som inntekt formuesforøkelse vunnet ved arv eller gave. Så den er jo grei der. Det man videre har er jo kontorholdet. Ja, kontorhold hjemme, ja. Det bruker faktisk hele stuen han hjemme hos oss. Det er en åpen mulighet, den skal man virkelig utnytte. Der regner man ut det arealet man bruker. Bruker han en stue, så tar man den prosentandelen den stuen utgjør av det samlede boareal, og beregner da husleie, 20% av husleie, 20% av forsikringer, og så videre, og så videre, og så videre, og så får man en sum her.
Så har man et, jeg vil ta, peke på noen andre forhold. Vi har for eksempel et, noe som heter annen næringsinntekt. Ja. Den er viktig. Der kan man altså føre opp alt som heter kolonialregningen. Det er mange som ikke er oppmerksom på. Det er altså, man har der næringsinntekt, man har brakt sin kjøpmann en inntekt, og man har også her for fiskehandlere netto... Det er ubetalte regninger, fiskeri, det altså. Fiskerinæring, det er ubetalte regninger. Slik at det lønner seg ikke altså å betale før ute i januar, hvis du ikke... Å, tar vi den? Det er vel noe vi alle har vært mer eller mindre borti på denne tiden av året. Ja, ja, og kirkekollekt er det samme med. Det kan også anføres her. Renter av gjeld og gjeld, ja. Hvordan er det med det? Her er det både avdrag og renter i statens lånekasse for studerende ungdom kan nå brukes hvis de har hatt lån der og har noen utdannelse. Så har vi andre fradragsposter. Dette er jo en post som særlig gjelder selvstendig næringsdrivende. Her kan man jo føre opp nær sagt hva som helst for selvstendig næringsdrivende, men for lønnsdager er det jo litt annerledes, så der må man være forsiktig. Man må...